Knocked. Just stuck på kjøs. Nei, litt liv igjen. Ah, nei, det du som skyter. Ok. Jeg starter mitt game da. Ja. Kastager knocked. Ja, fiksen den soloen. Ja, det du. Springer jeg til meg da. Ok. Jeg hører han. Jeg hører det. What? Ja, han er headshot på første kula. Det var det som skjedde. Jeg kom ferdig rundt huset her. Nei. Close. Ja. To av dem. En høyre, en venstre. Han kommer seg ikke rundt der heller. Han var løpet helt rundt.
Ja, men hvis det ikke kommer uansett, eller? Jeg venter til det blir 59.